Hallo, og velkommen til mitt kjøkken, kan du vel si. Dette skal da bli en bryggevideo, da jeg skal lage en juleøl 2018. Den skal brukes i morgen, så dette er kvelden før kvelden. Så da vil jeg bare benytte anledningen til å også vise litt av ingrediensene som jeg skal bruke. Dette er da inspirert av en egentlig en helt vanlig milkstout. Så jeg er fra Brewdog, den heter Jet Black Hop. Så var det en gang i høst da jeg drakk den og tenkte at ok, hvis jeg bare krydrer denne her ølen litt opp, så tror jeg det blir en fin jule. Så det har jeg tenkt igjen nå. Så det ble jo et eksperiment, kall det det da. Så nå vil jeg bare vise litt av ingrediensene som jeg skal bruke. Da har jeg en liten liste her, så jeg skal få lest opp litt. Av korn, der har jeg da, i oppskriften sier det at den skal være Maris ottermalt. Og det har jeg egentlig tatt litt ekstra av den da, for å få, jeg vil ha en høyere alkoholstyrke i ølen min. Så Maris otter, her er det 5,5 kilo, egentlig er det 4,5 kilo Maris der, så ombestemte meg litt, så jeg kjøpte et kilo til, fordi at jeg ville ha litt høyere julealkohol, for å si det. Og ellers oppi her, så er det vetemalt, 400 gram. Dark krystall, 300 gram. Brown malt, 400 gram. Karaffa 1, spesialmalt, 300 gram. Så er det da flaket vete, nei, flaket havre, unnskyld. Den er 300 gram av, og så har jeg da krisp krystall. Det er da malten som jeg skal bruke her. Og så ser du her, jeg har to pakker spraymalt, totalt 900 gram. Det skal jeg vurdere å bruke for å se hvor godt effektivitet jeg får av bruket. Fordi jeg vil da kjøre, jeg vil prøve gjerne nå et juleøl på 8%. Så, men det får vi se hva som skjer i morgen, hva vi får ut av. Og den jetlag kart oppskriften, den har egentlig Magnum og en annen japansk humle, Swatchy Ace, eller hva heter det, noe sånt. Og de har da skiftet ut med Columbus og Goldings. Litt på grunn av at jeg ville ha litt, for eksempel Columbus, den har litt toner av svart pepper og litt lakris. Så har du Goldings, den har litt sånn fruktpunch, appelsinskall, sitronmelisse tror jeg leste, så det tror jeg kan passe her. Da av krydderier så har jeg kjøpt økologiske appelsiner. Der tenkte jeg å gå for rundt 20 gram. Så har vi koriander, 60 knuser, 15 gram. Regner jeg med, jeg tar. Kanelstang, 2 stykk. Så har vi noen nellikspiker, den har jeg hatt du skal være litt forsiktig med. Så jeg tenker gjerne bare å ha to, toppen 3 spikere oppi. Og så har jeg da vaniljestang. Den har jeg da to pakker, jeg tror det er en i hver. Ja. Og gjæren, da kjører jeg den tradisjonelle Safale US05. I oppskriften til Brewdog, da bruker de denne 1056. Og den hadde de ikke inne. Og utenom det så måtte jeg jo satt en starter da, hvis jeg skulle bruke den. Jeg trengte jo ikke da, men da synes det er greit å bruke en starter hvis du bruker der flyter ned. Men da bruker jeg for den, den er helt grei. Ja, og i morgen så er det da bryggedagen, så da før jeg legger meg i dag, så skal jeg få knuse til kornet. Det skal vi gjøre nå. Da skal vi få til å knuse malten. Så jeg har lagt min egen base her.
på en enkel maltmølle. Så jeg har kjøpt for en 11-1200 kroner. Kan ikke legge så mye i en maltmølle, føler jeg. Grunnen til at jeg knuser malten selv, det er på grunn av at i noen tilfeller når jeg har vært i bryggebutikken, så har jeg ikke fått den knusingsgraden som jeg vil. Jeg har opplevd at andre kunder har stilt på valseåpningen, og da blir det feil for andre brukere. Folk har forskjellig utstyr. Sånn som så den bryggeren min, jeg vet ikke om du kan se den, men det er en del min samme som vi har på netthandel. Men bare jeg har kjøpt den på en bryggebutikk. Jeg føler det er best. Og valseåpningen jeg bruker til denne her Perfect Brew, som den heter, denne her bryggemaskinen min. I Europa så kaller de den for Ace, Hopcat, Klarstein. Så den har blitt ganske populær, den bryggeren, og jeg er veldig fornøyd med. Knusningsgraden min, jeg kjører 1,25 millimeter mellom valsene. Så da føler jeg får et godt utbytte på, jeg kan ligge mellom 80% og 85% faktisk. Det synes jeg er bra. Nei, da får vi komme i gang og knuse litt. Da må vi ta koblet på redskapet her. Sånn ja. Så er det bare å fylle opp i. Denne møllen tar 3 kilo en romme. Jeg kjenner lukten av malten, det er herlig lukt. Det blir litt støv, men støv i hjernen at de var. Sånn. Vi begynner med det. Det er det bare å trykke opp knappen, og så er det viktig å ikke ha alt for store speed. Jeg har den på den laveste turtalen, og da har valsen jobbet jevnt og trutt, men ikke på full speed. Jeg føler jeg får et mye bedre resultat når jeg kjører på litt low. Så da kjører vi igjen. Ikke mer enn det. Der var vi ferdige med knusinger. Jeg håper å si 7600 kilo, men det stemmer ikke. Og her ser du at jeg har bevart skallet. Det er veldig viktig at skallet er helt. Det vil fungere som en god filtrering når du da skal skylle kornet. Ja, jeg er veldig fornøyd med det. Blir det for fint? For eksempel, jeg har hatt mange som tar og knuser på en millimeter, det høres ganske fint ut, i alle fall under en millimeter, da får du, kan du få en del som de kaller for stuck mesh, vil nå jeg tro. Men 1,2-1,3, det føler jeg er det innenfor. Du skulle bare kjent lukte henne, det lukter så godt. Det lukter enda bare i morgen, da lukter hele leiligheten. Det skal jeg love deg. Sånn, da er det takk for i dag og god natt, så tales vi i morgen. Ja. Hei igjen, da er det neste morgen, og det er på tide å sette i gang og brygge.
Da er vi klar til å sette inn programmet. Nå skal vi egentlig bare varme vannet opp til den temperaturen vi trenger når vi skal ha i mesken. Du ser jeg har varmt opp litt på forhånd, men jeg skal ha temperaturen opp til 73 grader først og fremst. Jeg skal meske på 66, men når jeg tar i malt, så vil alltid temperaturen synke en del. Så ser jeg bare sånn. Power, det kan vi bare kjøre full gass, for det er jo bare vann vi har oppi nå. Timer, da tar vi bare 1 minutt, for vi skal jo bare få temperaturen opp til det vi skal. Sånn, da trykker vi start, så får vi bare vente til vannet er klart. Da er vannet varmet opp til 73 grader. Da slår jeg av pumpa. Og stenger ventilen. Det er greit å sirkulere vannet når du varmer vannet, for da får du en jevn temperatur i hele gryta. Sånn. Da skal vi finne frem maltrøyret. Det er veldig kjekt å ikke glemme. Plutselig ser du i gang og meske, og så tenker du, oi, maltrøyret, hvor ble det? Da gjør vi rett og slett slik. Det er nettet som vi skal ha på etterpå. Med denne bruker så fyller det også med bazookafilter, men jeg bruker ikke kuleventilen min. Den skal da på kuleventilen. Den bruker ikke jeg, fordi jeg har en motstrømskjøler som jeg bruker til å overføre vørteren med til gjæringskaret. Den er viktig. Ingenting malt må komme ned i her. Overflow-røyre, det er det jeg har det for. Sånn. Så kan vi ta den flake havren først. Den kan du knuse, men det er egentlig ikke vits, egentlig. Det fungerer også som en god filtrering. Du skal også få et godt skumfasthet i ølet når du er ferdig. Sånn. Da er det bare å begynne. Så har jeg en liter av det. Liter meskevann. Det vil si 3 liter vann per kilo malt. Det synes jeg fungerer greit. Dette opplegget. Så det er viktig å ha god tid til å få i malt. Jeg vil ikke ha det som de kaller for deiballer eller doughballs på engelsk. At matten klumper seg, det skal vi prøve å unngå. Da rører vi kontinuerlig som vi tar i. Lukt av malt, det må jeg si er veldig bra. Den lukter du, i hvert fall jeg liker. Hvis ikke alle liker det, men de som liker øl, de liker matlukt. Det vil jeg si. Da skal jeg bare få i meg alt dette her oppi her, så kommer vi tilbake etter hvert når vi har fått alt oppi. Jep. Ja, da har vi fått i alt maltet. Som du ser så ble det en skikkelig god grøt. Og du ser jo, nivået er jo helt på toppen, så det er jo, du kan ikke ha mer enn dette her, for å si det sånn. Du kunne også valgt å ha 2,5 liter per kilo malt, men da føler jeg at da blir det alt for tjukk grøt. Så nå ser du at jeg har fått alt fukta, alt maten, for det er viktig at alt er fukta.
at alt er løst og fint. For da unngår du at du får det du kaller for kanaler i malten. At vannet finner sin egen vei å gå. At effektiviteten ikke blir så bra som du håpte. Ja. Det tror jeg skal være good. Da skal jeg få av den først og fremst. Det var litt dumt. Da må vi gjøre litt sånn. Nå tror jeg faktisk å disconnecte røyret nede. Jeg tror ikke det skal gjøre så mye. Det var så vidt jeg var oppe med det. Men sånn er det bare. Da setter vi i denne her. Den skal passe på der, sånn. På med lockjet. Og den her. Sånn. Nå skal vi være klar til å meske. Da ser du det at når vi tok i mesken, malte, så har temperaturen droppet til 67, meska 66, så det er perfekt. Og da skal jeg ta en stegmeskingsprogrammering. Først og fremst vil jeg skru den av. Jeg skal vise dere en ting til, før vi begynner å meske. Nå er den faktisk 66, helt perfekt. Trykker du på auto, da kan du stegmeske 6 steg med denne her. S1 blinker der, det er steg 1. Temperaturen da for mesking 66 grader. Vente til den slutter å blinke. Der. Power. Meskepower, jeg synes det er greit å kjøre 1500. Og da skal vi meske i 60 minutter. Så man står der. Trykker auto igjen, steg 2, da skal vi ha en utmesk, trykker på temp, en utmesk, da er den på 78, men jeg tar den på 76. Da power, da tar jeg den på 2000 watt for å få opp tempen. Timer. Da har vi en utmesk på, da ble jeg kjøret 10 minutter. Sånn, det er de to stegmeskingene jeg skal gjøre. Trykker start. Se den i gang. Og det jeg skal også vise dere, min brygger her, den viser en temperaturfeil. Egentlig ser den 67 grader nå. Det har jeg gjort med å kalibrere bryggeren med vann, med å teste med et vanlig termometer. Kontra det termometer som er i bryggeren. Og det jeg må gjøre da, da må jeg trykke pluss minus. Samtidig kommer jeg inn med et program. Trykker pluss en gang. Vente. Så vil du se at den går opp til 67, så egentlig er den temperaturen som bryggeren min er kalibrert til å være. Så det må jeg gjøre hver gang. Det er ikke noe som blir lagret dessverre. Men sånn er det bare. Da vet du, da ser du her, alt er klart, jeg har vel trykt, har jeg trykt start, det har jeg, for nå ser du han gikk ned til 59 minutter, jeg trykker på pumpa, og skru ned flowen litt. Nå skal vi se hva som skjer her oppi. Nå ser du, han har begynt å sirkulere. Det
det jeg har glemt, jeg har glemt en ting, det er å sette på et den sikkerheten for det må jeg gjøre med en gang. Sikkerheten for vannet som da kommer til å gå gjennom mitt overflow-pipen. Det må jeg gjøre nå. Så straks tilbake. Sånn, der ser du jeg fikk på en ekstra mutter på det midtrøyre. Den glemte jo jeg, vet du. Det er egentlig den som holder på plass den rister, topprister. Så ikke den skal ta og gå av festet sitt. Så har jeg skrudd ned flowen litt. Det er ikke viktig, det er ikke nødvendig å ha full pup. Den bare sirkulerer gjennom matsenga. Og det skal den gjøre da i 60 minutter. Og da har vi litt tid til å slå ihjel med å måle opp litt humle og sånne ting. Ja, for bryggeren den styrer seg selv, rett og slett. Jep. Da er vi halvveis cirka i meskeprosessen på 66, nå ligger han på 65, men han jobber seg ofte oppover, han detter av og til litt, og så går han litt opp. Det er helt normalt. Og jeg har satt på kjølevann. Da har jeg da her 18 liter. 18 liter kjølevann. Så har jeg bare kjøpt sånn akvarietermometer på eBay. 44 grader, jeg skal opp til 78-80. Og da, som sagt, har jeg brukt 7,6 kilo malt. Det vil si da at det forsvinner ca. 1 liter per kilo malt når du skal skylle. Det vil si da, jeg begynte med 23 liter, så mistet jeg gjerne 7-7,5 liter med vann. Da er jeg nede i 15,5-16. Og når jeg da skyller med 18 liter med vann, så kommer jeg opp på et kokevolum på 34. Så da skal vi prøve å få til en sånn rundt 30 liter ferdig vørter. Så det er greit å forberede tingene sine mens vi holder på å meske. Det kan være at jeg øker mesketiden litt. Nå har jeg litt god tid, så hvis for eksempel jeg øker en halvtime, 90 minutter på 66, så tror jeg det gir bare godt. Egentlig skal jo sukker konvertere, eller hva det heter, ganske kjapt. Etter 20 minutter har jeg hørt, egentlig, men jeg liker hvis jeg har god tid, så kan jeg godt kjøre en mesketid på 90 minutter. Det er noe jeg gjerne kommer til å vurdere. Det får vi se. Ser vi oppi her, ser du at vørteren har fått en flott svarte farge. Så dette her ser lovende ut.